Det kom ut sent, men godt i går. De fire siste videoforelesningene ble lagt ut på Himolex i går. Så da kan dere bare se på dem. Og alle opptakene gikk i orden. Og hvis alt går etter planen, så får vi vårt permanente og skikkelige kamera i kveld. Så fra og med i morgen av, så slipper vi å ha det kameraet stående der i, midt i oppgangen vår. Ok, da går vi tilbake til dagens tema. Det vi gjorde sist gang og i går, det var å se på et eksempel hentet fra den virkelige økonomiske verden, og et problem på side 36 i kompendiet. Side 36. Der er det introdusert i generalbudsjettligninga. Og det er en ligning som vi bare gir til dere, og dere skal få lære mer om den i makroøkonomi. De aller fleste av dere. Så nå har vi tjuvstartet litt på økonomistudiet faktisk. Og dere skal få lære også den økonomiske bakgrunnen for den ligninga, som har noe med at tilbud og etterspørsel er i balanse på i makroskop, på makroskopisk nivå, altså for et stort land, typisk. Men akkurat her nå så kan dere bare se på den ligninga der, som bare ta over for gitt. Og det vi gjorde, det er det at vi tok den ligninga der, i tillegg til en annen modell som beskriver og modellerer den økonomiske verden, og beskriver den økonomiske verden på en god måte. Og gitt at vi har den, og det er økonomer og matematikere som bruker å gjøre og beskrive den økonomiske verden. Og så skal vi da i det kurset her lære oss å regne på dette her, og finne et uttrykk i vårt tilfelle da, spesielt for inntekten R til et land. Å finne R, det betyr å finne R alene. Det betyr å løse med hensyn på R. Det betyr i praksis å løse slik at store R kommer alene, og så alt det andre på andre siden av ligninga. Det er det betyr å løse med hensyn på. Løs slik at den størrelsen vi snakker om kommer alene på ene siden av ligninga. Og da måtte vi bruke en del algebra. Vi brukte, skal vi se om vi kanskje kan bare, vi skal ikke gå gjennom detaljene nå, for det gjorde vi i går. Men du ser at hvis vi ser på side 37, så så vi det at den første ligningen der på side 37, den øverste ligningen der, der ser vi at vi har generalbudsjettligninga C, I, G og X. Så den øverste her, her har vi ikke gjort noen regning. Så langt så har vi ikke gjort noen regning. Der har vi bare skrevet opp hva ligninga er som var oppgitt. Så langt så har vi ikke startet å løse oppgaven vår faktisk. Men vi hadde et uttrykk for C. Er det noen som husker hva C stod for? Konsum, ja, altså forbruk. Forbruk er hvor mye et land forbruker av varer og tjenester. Det hadde vi fått oppgitt, at den C-en der, den blåe C-en, det var gitt ved dette uttrykket. Så det vi gjør da, vi tar uttrykket for C og putter inn for C der det skal være. Og akkurat det samme for X-en. En kan huske hva X-en stod for. Eksport, ja, stemmer, helt rett. Og vi hadde også et uttrykk for X-en i henhold til en eller annen modell, at X-en var gitt ved X0 minus BR. Og da tar vi X-en og så setter vi inn på rett sted. Da har vi gjort et steg. Og da ser vi det at det vi som var oppgave her, å finne R alene, altså løse med hensyn på R. Å få R på, alene på ene sida. Og da ser vi at vi har en R der, og vi har en R der, og vi har en R der. Og da må vi flytte alle sammen over på rett side. Og da må vi skifte
Da må vi skifte fortegn. Det gjorde vi her. Da ser du, vi skiftet alle R-ene og samlet dem på venstre side. Det er mest vanlig, dere kjenner jeg. At jeg flytter dem, det blir bare sånn da. At du flytter alle R-ene på venstre side. Det har vi gjort her. Her er alle R-ene på venstre side, og så har vi alt det andre, hva det nå enn måtte være, på andre side. Det får bare bli det det er. Så vi kommer et steg til. Og så, er noen som kan forklare meg hva skjer derifra og til dit? Er noen som kan forklare det til meg? Veldig enkelt, nesten i ett ord. Ja, det er rett. Man tror ingen hørte det, men det var helt rett, så vi skal si det så alle hørte det. Vi ser at det er en R som inngår overalt her. Det er en R som inngår her, og det er en R som inngår her, og en N som R som inngår her. Så det er felles faktor. Så det dere kan gjøre, hvis dere vil, bare skriv det rett ned der, at R minus C R pluss Bjørnar R, og så kan dere gjøre sånn, og skriv R kolon felles faktor. Kan dere skrive det på rett inn i kompendiet på side 37? R er felles faktor. Og hva kan vi gjøre da? Bra. Det som blir sagt her er at vi kan sette R utenfor. Og nå kan det være til hjelp, vi er ikke nødt til å gjøre det hver gang, men det kan være bra i begynnelsen. Og hva vil vi multiplisere med her, den usynlige eneren? Her er en usynlig ener. Så når vi setter den utenfor, og den utenfor, og den utenfor, så får jeg 1 minus C pluss B. Dette er faktorisert form, fordi at det er skrevet som en faktor, sånn som dette. Ja, men hvorfor ikke dette faktorisert form da? For det er jo gange her, og hvorfor ikke dette faktorisert form? Du har forenklet uttrykket. Ja, jeg har forenklet uttrykket. Men svaret på at dette ikke er faktorisert form, er det at vi faktorisert form, det her, betyr at vi har uttrykket på noe gange noe gange noe. Da er det uansett hva som er her inni, uansett om det er pluss og minus her inni, så spiller det ingen rolle, så lenge det er et eller annet uttrykk gange et annet. Men det her er ikke på den formen. For det her er plussing mellom. Men her er det et uttrykk gange et annet uttrykk. Så dette er på faktorisert form. Det er et godt spørsmål. Hvorfor ett-tallet? Altså, det er dette ett-tallet du tenker på? Ja, hvorfor jeg la til dette? Ja, altså du er ikke nødt til å legge til ett-tallet, for det er bare et usynlig ett-tall. Altså uansett om du ganger eller deler med 1, så gjør det ingenting. For du kan si sånn at 7, det er fortsatt 7 ganger 1. Det er liksom riktig. Og du kan si også at 7, det er sånn som 7 delt på 1. Så det er fortsatt riktig. Så 1 kan du manipulere med akkurat sånn som du vil. Og grunnen til at i skyter den ene her, er det at da det er enklere å forklare på en måte den ene her. Fordi at jeg setter denne utenfor, jeg setter R-en utenfor,
Og hva som står igjen her da, etter at jeg har den utenfor, og for så vidt de andre utenfor her? Den eneren. Den usynlige eneren, den overlever. Og så når vi flytter den over på andre siden, hva er det som overlever her da? Når vi flytter æren utenfor? Da er C-en som overlever. Når vi tar tak i en karen her og bare kaster den ut, hva er det som overlever her da? Da er det B. Og her, her er den usynlige eneren som overlever. Det er et veldig godt spørsmål, og dette er forklaringen. Ok, men da kan jeg spørre spørsmålet da. Nå har vi kommet så langt. Hva er vitsen med det her? Hvorfor gjør vi dette? Hva skjer når vi har kommet så langt? Hva gjør vi nå? Var det alle som hørte det? Nei, jeg kan si det en gang til. Det vi nå gjør, vi ønsker å få R alene. At denne karen her kommer mutters alene. Det betyr å løse med hensyn på R. R alene. Det betyr når R skal være alene, så må vi få vekk alt det andre forstyrrende element som dette her. Så det å fjerne dette, skal jeg vise et sånn numerisk eksempel igjen. Skal vi se, jeg må bare tenke meg om. 7 ganger 3 er lik x pluss y. La oss bare si det. Hvis de vil ha 7 alene, så må jeg få vekk 3-eren. Og det jeg da gjør, jeg har lov å dele med samme tall på begge sider. Og hvis jeg da deler med en 3-er der, og deler med en 3-er der, og grunnen til det er at da kan jeg, for her står det gange, og da har jeg lov til å kansellere. Så går den mot den, og så får jeg at 7 er lik x pluss y tredjedeler. Da har jeg fått 7 alene. Løst med hensyn på 7. Og det er det vi gjør her. Vi tar den karen her, for den vil bli kvitt, og så deler vi på begge sider, og da kommer den der ned i kjelleren. Derfor så kom 3-en plutselig ned i kjelleren. Og da er vi ferdige. For da har vi R alene, som gitt ved en eller annen komplisert formel av det greia her. Nå har vi brukt faktorisering, blant annet. Vi har brukt operasjoner i algebra for å løse førstegradsligninger. Og som sagt, allerede nå så kan vi løse relativt aktuelle problem i økonomi. Og så vil jeg bare avslutningsvis si at det jeg også sa i går så vidt da, det var det at hvis du har 7 tredjedeler, så kan dere, er dere enige at det kan skrives som 1 tredjedel ganger 7 på den måten der? Slik at hvis de kaller da, for eksempel, nå bare gjør jeg en dåp, altså en navngivning, jeg kaller den der, hva er den der? Jeg kaller den bare M. Altså at M er lik 1 tredjedel. Ja, det er bare per definisjon. Så hvis jeg skriver her def, og skriver her, ja det er bare en definisjon, da blir jo dette her bare M ganger 7. Kjøper dere den? At 7 tredjedel, det er jo 1 tredjedel 7. Og så kaller jeg bare den her for M, for multiplikator. Det er bare navn i. Da blir det M ganger 7. Enig? Det er det samme uttrykket, jeg har vært å kalle det. Ja,
Bra sagt. Det skal ikke så högt att alla hör det. Det är nøyaktig samma uttryck, bara att de kallar det något annat. Det är tror jag skriver upp I samma uttryck. Och det kan dere også skrive, for dette det som blir poenget på neste side nå her. På, ja, hvis vi, eller vi kan holde opp på side 37, og så bare kaller vi den karen der. Altså vi kan skrive det om, hvis dere vil, så kan dere skrive det helt nederst på side 37, så kan dere skrive om den ligningen der, med to strek under, pam, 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 og så skriver du en delt på. Så vi kan skrive det sånn. Da vi gjør det her sammen. R lik. Det som opprinnelig står, det jeg kaller det bare teller I. Teller delt på 1 minus C pluss B. Det det som står der. Right? Og så bruker den der regelen her, skal jeg ta og si denne. Det jo samme som 1 gange 1 minus C pluss B. Gange teller. Enig? Og så nå kommer dåpen, eller navngivinga. En karen der. Den kaller bare M. Eller økonomen har bestemt seg å kalle den der for M. Med andre ord, det her lik M gange teller. Og det her kan dere skrive helt nederst på side 37, vi tror dere skal få plass der. Og I tillegg til å skrive dette her nede på side 37, så synes vi det var så godt formulert, det som ble sagt fra fremste benk her, at vi skriver ned samme uttrykk, men kan du sa annet navn? Samme uttrykk, men nytt navn. Eller hva kaller jeg noe annet? Så det her kan du gjerne også skrive inn hvis du vil. Nederst på side 37. Han gjorde det sånn bare for å unngå sånne lange uttrykk. Ja. Det for å unngå lange uttrykk, men det som også saken, det at når vi definerer en her, så kalles det noe spesielt og har en spesiell økonomisk tolkning. Det betyr at multiplikator, altså inntektsmultiplikatoren, det sier oss noe, det har en økonomisk tolkning. Det betyr noe I den økonomiske verden. Nemlig at det sier noe om hvor mye eller hvor lite inntekt et land har. Så hvis multiplikatoren stor, så har det stor inntekt. Og hvis multiplikatoren liten, så har det lite inntekt. Det gjelder bare uttrykket der? Det kun uttrykket her som vi snakker om nå, ja. Dere enige I at dette her lov å gjøre? Eller sagt på kanskje en litt enklere måte, dere enige I dette her? Men dette, ser dere det, hvis dere enige I dette, dere enige at dette det samme som det der borte? Bare at dette litt mer bokstaver og litt mer større uttrykk da. Men det akkurat samme tingen. Ok. Du ser her helt nederst på side 38. Det bare en liten digresjon da, for det skal dere lære mer om. Inntektsmultiplikatoren sier hvor mye nasjonalproduktet eller inntektene, eller nasjonalproduktet endrer seg når eksogen etterspørsel endrer seg med en enhet. Dette lærer man mer om I faget makroøkonomi. Vi skal ikke gå inn på det her nå, men dette skal dere lære mer om. Men det som hovedpoenget her, at denne karen her har en økonomisk betydning. Det sier oss noe. Det sier oss noe om styrken og tilstanden til et land I forhold til inntekt og nasjonalprodukt.
men det overlater til økonomene å ta seg av. Men nå har vi lært algebraen, og vi vet hvordan vi kommer frem til den der. Vi vet hvordan vi algebraisk greier å komme frem til når vi starter med generalbudsjettligninga og det som kalles ISLM-modellen. Med andre ord, vi bruker matematikk til å løse økonomiske problem. Vi bruker matematikk til å løse logistiske problem. Ok, skal vi gå videre til side 39. Første gradsligninger med to ukjente. Første gradsligninger med to ukjente. Har dere hørt om det før på videregående skole? Første gradsligninger med to ukjente. Da vil jeg bare definere det først. Hva som gjør at det her er første gradsligning? Hvorfor er det ikke en andre gradsligning? Det er en x der og en y der. Er det ikke to stykker da? En gang til. Ja, det har bare ett fortegn, ja. Jeg forstår at det er pluss der og pluss der, men det har ikke noe med at det er første gradsligning å gjøre. Det kan like godt være minus der, og det fortsatt er første gradsligning. Den høyeste eksponenten, det står en y oppeid i usynlig 1. Derfor så er det i første gradsligning. Det er den største eksponenten som sier om det er første gradsligning, andre gradsligning, eller tredje gradsligning, eller 17. gradsligning. La oss ta et, og det ser du her, her vi to, men vi har to ukjente da, x-en og y-en, og hva er ABC? Hva er ABC for noe? Det er konstanta. Så ukjente er de variable, er x og y, mens ABC det er parametrene eller konstanter. Husker dere det Glamox kontra Oskar Sylte eksempelet vi hadde i går, at x-en og y-en i tilfellet her da er variabler, hvor mange liter brus du produserer per dag, eller for eksempel hvor mange ovner du produserer per dag på Glamox, og der a-en og b-en for Glamox har en verdi. Og der A-en og B-en og C-en for Oskar Sylte mineralvannfabrikk har en annen verdi. Så A-en og B-en og C-en er spesifikk for forskjellige bedrifter. Kan typisk være hvis vi beskriver en bedrift økonomisk sett ved hjelp av en første gradsligning. Ok. Da skal vi ta noen eksempel helt nederst på side 39. Eksempel. Og det er at x pluss y er lik x pluss y minus 1 er lik 0. Hva som gjør at den ligningen der er første gradsligningen da? Er den på den formen der? Er denne og denne ligningen her på samme form? Ja, hva er a-en vår i det tilfellet her? 1. 1, ja. En usynlig 1. Og hva er bjørnar? 1. Men C da? Er det C0? 1. Nei, C minus 1. Nei. Hvis de flytter den over hit, da har jeg lov til det. Da får de x pluss y er lik 1. Hva er C? 1, ja. C er 1. Rett. Men hvis jeg ønsker å løse den ligningen her med hensyn på y, hva gjør jeg da? Hva betyr det å løse med hensyn på y? Y skal stå alene. Y skal stå alene, ja. Og hva må vi gjøre med x-en da? Skal vi flytte den over dit? Ja, eller bare flytte den dit i.
Det må være bra. Y er lik, hva så blir det da? Minus x pluss 1. Ja, hvorfor er det lurt å skrive på den måten der da? Skal vi prøve å plotte den ligningen her? Skal vi se. La oss skrive da x og y. Hvis x-en, la oss si, er minus 2, 0, 2 og 4. La oss prøve det. Her står det ikke i kompendiet. Tror jeg da. Så da tar vi det bare... Nei, det står ikke. Så vi har prøvd å tegne det her helt nederst på side 39, for her har vi litt plass. Nederst på side 39, eller litt her oppe, eller et eller annet. Når x-en... Hvis dersom x-en er like minus 2, denne blir minus 2, hva blir y-en da? Y av minus 2 er like minus parentes minus 2 pluss 1. Hva blir det? Minus og minus gir pluss 2 pluss 1. 2 pluss 1 er 3. Enig? Y av 0, det er minus 0 pluss 1, som er lik 1. Y av 2 er lik, om vi setter inn 2 her, det blir minus 2 pluss 1. Og hva blir det? Minus 1. Og y av 4 da? Det blir minus 3. Ok. Skal vi prøve å tegne dette her? En, to, tre. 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 Minus en, minus to, minus tre. Hva som skal stå her på denne aksen? Ja, eller hva slags type akse er dette her? Y-aksen, ja, stemmer. Og hva slags type akse er dette? Hva slags type akse er dette? X-aksen, ja. Ok, skal vi se. X her, når den er minus 2, minus 1, minus 2, minus 3. Da er vi der. Hva er y-en da? Da er 3, ja. Da har vi dette punktet. Det er her. Ok, så går vi på denne. Når x-en er 0, så er y-en 1. Når x-en er 2, så er y-en minus 1.
Og når x er 4, så er det minus 3. Der har vi 4 punkter. Hva slags type linje dette her? Det en lineær linje, altså rett linje, rett og slett. Dette en rett linje. Eller, som blir helt riktig blir sagt her, lineær linje. En rett linje, ja. Stigningstall, det skal vi lære om. Det skal vi lære om kanskje på slutten av forkurset. Hva er et annet ord for stigningstall? Hva er et sånt matematisk ord? Deriverte. Det skal vi lære mer om på slutten av kurset. Men hva er stigningstallet her? Er det positivt eller negativt? Ja, det er negativt, fordi at denne linjen her, den går nedover. Den peker rakt nedover, sånn som dette. Så stigningstallet til denne her, den er negativt. Så dette her er denne linja. Den ser sånn ut. Kunne vi bare ha brukt stirremetoden og sett hva slags linje dette her er uten å gjøre alt denne tegningen her og uten å tegne graf på det, kunne vi sett det bare å stirre denne her ligningen i senk? Kan vi se her at stigningstallet er negativt uten å gjøre noe regning? Ok, noen sier ja. Da kommer spørsmål nummer to. Hvorfor? Den der er negativ. Negativ. Da er det altså negativt stigningstall. Negativ stigningstall. Ok, og så har jeg lyst til å spørre spørsmålet. For hvilken verdi, og det er alle som fikk med seg det, at her står det egentlig en minus her. Og det står, vi kan skyte inn en her, en minus 1x, om du vil. Så det her, det er minus 1. Og hva tror dere stigningstallet til den røde linjen der er? Brattheten. Hva tror dere, hvor bratt er den der linja? Kan du si noe om hvor bratt den er? Ja, vi skal lære mer om det senere. Stigningstallet, eller brattheten til denne linja her, er minus 1. Med andre ord, den deriverte er minus 1. Det skal vi lære mer om senere. Så, det betyr at en førstegradsligning med to ukjente, da kan vi gå på side 40, øverst på side 40, da ser vi følgende. Generelt førstegradsligning med to ukjente
Det kan skrives på formen y er lik a gange x pluss b, hvor a er lik stigningstall, er lik den deriverte, men la oss se en ting til når det gjelder stigningstall. Jeg har lyst til å bruke et annet ord for den deriverte, og det er bratthet. Når vi går på fjellet, da blir vi utsatt for den deriverte. Når vi går opp på fjellet, da er stigningstallet positivt, og vi går oppover. Når vi går ned igjen, så er stigningstallet negativt, og vi går nedover. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmål. Når du er akkurat på toppen, akkurat på piken og på toppen av fjellet, hva er stigningstallet, eller hva er brattheten da? Det er flott. Og hva er stigningstallet da? Null, ja. Det er rett. Det er ikke noe bratthet da, det er null stigningstall. Så A er stigningstallet, eller lik den deriverte, eller lik bratthet. Faktisk. Det er et mål for bratthet. Den deriverte er et mål for brattheten. Og er stigningstallet null, så er det null bratthet. Og er det null bratthet, så er det flatt. Ok. Den eneren der. Hvordan skal vi tolke den eneren der? Hvis vi setter x'en lik 0, hvis vi setter x'en lik 0, så forsvinner det her, og vi står igjen bare med vår ener. Så det er den eneren der. Så b'en vår er skjæring med y-aksen. Skjæring med y-aksen. Og jeg tror det er god plass her på side 40, så kan du gjerne skrive inn dette her. Og i økonomisk sammenheng, så ja, la oss si at vi har hatt en lineær funksjon med, som er positiv da, og det er kostnader, slik at la oss si at vi har en, ja, vi kunne hatt en annen som går oppover, sånn for eksempel. La oss si at det her også er rett linje, så da er det lineært. Det var ikke helt bra, for den gikk gjennom her da. At det her er også en lineær linje. Og den går akkurat gjennom 3. Så hva er b-en for den blå linja? 3, ja. Og er det positivt eller negativt stigningstall? La oss si at dette er en kostnadsfunksjon da. En kostnadsfunksjon, og så kaller vi den kost da. Kost som funksjon av x er lik ax pluss b. Dette er samme ting igjen. I stedet for å kalle det y, så kaller vi det for kostnadsfunksjon. Og at det er forbundet med produksjon av varmeovna, for eksempel. Og før vi starter å produsere i det hele tatt, har vi produsert null varmeovna, x lik null, så er dette ledet borte. Og det eneste vi står igjen med er b-en. Så hvordan skal vi tolke den b-en da i en økonomisk sammenheng? Kostnader som blir uansett, ja. Kostnader som blir uansett hvor mye eller lite vi produserer. Så det her da, kan typisk være faste kostnader. Oppstartskostnader. Så det her, hvis vi gjør sånn, kan det være faste kostnader, skråstrek, oppstarts
kostnader. Faste kostnader, skråstrek, oppstartskostnader. Det kan det typisk være hvis det her er økonomisk sammenheng. I logistikksammenheng så kan denne benet her ha en annen tolkning. Så det avhenger av hva vi modellerer og hva slags system vi ser på. Er det spørsmål til lineære linjer som er rette linjer? Hvis vi tar bare et lite eksempel fra noen bilder jeg hentet fra. Dette er grafer. Dette er fra den oppgaven med generalbudsjettligningen på side 37. Hvis vi ser på side 37, så har jeg et bilde der, en figur 1-3. Så kan vi se på den. Og dette er eksempel på grafer som er hentet fra den virkelige økonomiverdenen. Og da spør jeg spørsmålet. Figur 1-3 på side 37, stemmer det? Hva slags type grafer er det vi ser på prosjektøren her? Det er rette linjer, ja. Det er lineære. Så hva var det de skrev det her? Så det vi ser der er lineære grafer, lineære linjer. Rette linjer. Så allerede nå i forkurset så har vi brukt mye av den teorien vi trenger for å kunne løse problem i fag som dere skal ha senere i studiet. Allerede nå. Det der er grafer som ikke vi skal gå inn på nå, for det tilhører et annet fag. Men dette, skal jeg love dere, er grafer dere kommer til å se flere ganger. I forbindelse med makroøkonomi. Og vi kan nå teorien. Skal vi ta oss pause? Ja.